Siste året er det blitt veldig mye snakk om menn og om mannsroller. Jeg har, opplever jeg selv da, jeg har forsket på ordentlig på hvordan har menn det. Mannen er på leting etter seg selv, og det har han vært lenge. Hvordan opplever vi som menn som sitter her i dag og hver mann? Hvordan har du det fra 1 til 10? 8-9. Ja, man kan jo ikke si 10, for da er jo alt perfekt. Har du det bra, eller? Nei, hadde ikke fått noen behandling for hverken ADHD eller PTSD, og så endte det opp med at jeg ikke orket å leve mer. Jeg hadde vært suicidal i 20 år. Sånn at dette her, det stedet her, redder livet mitt. Mottaksseksjonen her. Så akuttseksjon C var der jeg lagt inn. Her ble akkurat parkeringsplassen her faktisk, så var det her mora mi parkerte. Og så var det da den paraden opp dit, snakk om walk of shame i forhold til en lørdag kveld ute i Dresden, holdt jeg på å si. Så rimelig spesielt å være her igjen også. Jeg heter Glenn Smith, født på Jar, egentlig en krybbe her på Stalheim, for det har vært livet mitt hele veien. Jeg har ridd hest siden jeg var 3 år gammel, ridd mye hest hele veien, kjørte opp hele karrieren, så da jeg var 12, da var jeg champion ponyrytter her. Etter det så ble jeg profesjonell jockey, ridd 7 sesonger i England, ridd 7 sesonger her. Kreftene i sporten er store, der hestene veier jo 500-700 kilo til og med. De kommer opp i 75 kilometer i timen. Det er ofte 15-40 hester i ett felt. Alle kriger for å vinne. Livet som toppjockey var, hva skal jeg si, best time of my life. Det er, til tross for at det var beinhardt, så er det adrenalinrushet, that excitement, det er det som virkelig drev meg. Vi er i 1997 i Tyskland, Köln. Vi dro ned dit for å vinne løpet. Alt var helt fint, helt til siste svingen, og så dør hesten av hjertefeil i det den tar av over nest siste hinder. Så jeg blir parkert rett på hodet ned i bakken i 60 km i timen. Hesten ramler oppå meg, ligger oppå meg, veier 600 kilo, og sparker meg 8 ganger i hodet i dødskramper med aluminiumsko på. Så jeg brekker da ryggen på 3 steder, tar nakken, drar høyre skulder ut av ledd, 12 brukne ribbein, punkterte begge lungene, ødela bukspyttkjertelen, begge netthinnene løsna fra øyeeplet, store indre blødninger, så det var ganske kraftige greier. Eller som legene der nede sa at 100 av 100 dør av denne ulykken, så... Spilte bort absolutt alt av pengene mine. Skjønte ikke hva som var galt med meg. Hadde mer og mer voldelige tendenser mot meg selv. Selvskading. Og det ble jo ljuging og over en lav sko til kona mi, vedrørende økonomi. Dopa meg i tillegg, fordi jeg orket ikke å ha de tankene jeg hadde i hodet. Og dette her bare førte til psykoser, hvorpå jeg var så langt nede at jeg orket ikke å leve. Så den dagen jeg faktisk flyttet av, da hadde vi nettopp solgt huset. Bikkja mi var hos foreldrene mine. Jeg satt med kasser fra et forsvunnet liv i en tom leilighet på Jar. Og da satt bare i mørket i nesten et døgn, og så tok jeg og skrudde opp et belte og hang meg. Orket jeg ikke. Jeg visste ikke helt hva jeg gjorde, men jeg hadde lyst til å drepe meg selv. Orket jeg ikke.
Det er veldig rart å tenke på nå. Fascinationen af hinanden er jo fordi vi har den samme stærke, nogen vil sige lidt hudløs, ærlige, grænseløse energi, hvor vi bare snakker. Så Glenn har med en sjælden hudløs ærlighed fortalt om, hvordan han har fucket op hans liv, og hvordan han har taklet det, og hvor meget han har fået reformeret og hjulpet og healing ved at jobbe med hesten og være her i stallen. Og så kan jeg jo sige til Glenn, at du er ikke den eneste, der føler sig, mislykket. Så det er vel egentlig to stærke mænd, følsomme personligheder, som har mødtes og starter en rejse sammen. Og så inden for et halvt år efter, vi har mødt hinanden, så siger han, Paul, jeg har noget, jeg ikke fortalt dig. Jeg kunne godt tænke mig at deltage i det mongolske derby. This is the bloody toughest horse racing in the world. We have a real problem. Saddle's gone, horse is gone, horse is gone. What do we do? Jeg kunne tænke mig at få det dokumenteret for at fortælle noget om mænds mentale helse og de manglende fokus på, at der er faktisk nogle mænd, som har det vældig svært og ikke får den hjælp, de skal have. Og i den ånd vil jeg rejse over og gennemføre det her for at vise en del af min rehabilitering. Og der sagde jeg til ham, at ja, jeg bliver med dig.